President, jeg skal ikke tolke hva andre mener og hva andre har sagt i denne saken, men når man sitter og lytter og har gjort det for så vidt over hele debatten og tenkte jeg skulle håpe å si takk for en god debatt, så er det jo sånn at det aller viktigste som denne saken omhandler, det handler jo om at man skal gi tillit til de som i utgangspunktet har forvaltet norsk natur gjennom mange år. Vi legger noen ramme på Stortinget, vi kan diskutere konstitusjonen, men rammen legger vi her, og så overlater vi til lokaldemokratiet og gjør den jobben for oss. Det er jo det i realiteten denne saken her handler om. Vi på Stortinget, vi setter ganske klare ramme for hva kommunene kan gjøre, og det er faktisk sånn, selv om det ikke høres sånn ut når man hører på debatten, så er det faktisk sånn at utgangspunktet i denne saken er at det er forbudt mot lov om motorferdsel i utmark. Det er altså hovedregelen. Og så har da Stortinget lagt noen ramme, og det er ganske viktig. Og det må man ta inn over seg. Og så er det sånn at ministeren får kritikk, særlig fra Miljøpartiet De Grønne, for at hun ikke har meninger. Men ministeren har jo stått opp for sine meninger. Men man kan jo ikke kritisere ministeren for at han ikke er enig med Miljøpartiet De Grønne. Det mener jeg det må bli feil. Ministeren har sagt hva hun mener. Ministeren har sagt hvilken holdning man har. De er gode. De handler om å ta vare på naturen. De handler om å ta vare på friluftsliv. Det handler om å være en garantist for at dette skal vi få til i lag her på Stortinget og sammen med ministeren, og det er den holdningen som både ministeren og som Høyre har. Og så synes jeg på mange måter at denne ordføreren som jeg har referert til tidligere, han sa det på en sånn god måte at vi har mange gode erfaringer, og vi har høstet mange gode erfaringer. Det er bare det at ingen, eller det andre som bestemmer hva som er trivsel hos oss. Og som sagt, som jeg sa, avsluttet mitt hovedinnlegg på, hvis denne saken går som vi håper, så skal de erfaringene som den ordføreren har hatt gjennom 14 år med prøvetid, nå kunne legges til grunn, slik at han kan legge til rette for at det også skal være mulig å kunne kjøre snøskuter i hans kommune, selvfølgelig på en sånn måte at de som måtte ønske å besøke den kommunen kan gjøre det og ha ro og fred og kunne gå ut i naturen. For dette er ikke noe problem. Dette klarer vi å kombinere. Og som sagt, 30 mil 200 meter bredt utgjør 2,5% av kommunens areal. Da skjønner alle at det er mulig å gjøre begge deler. Takk.